Norges styrelseslag har betydd mye for meg. Det har gitt meg et enorm arbeidslyst og dugnadsånd. Det viktig at vi unge lærer å bidra til samfunnet. Det å få et nettverk merker jeg veldig godt nå, som jeg har blitt selvstendig bonde. Og det å få gode venner som støtter deg på veien, og det å ta avgjørelser i hverdagen, viktig for meg.